Hei sammen og hjertelig velkommen til en ny video her med meg i dag. Jeg tenkte i dag at jeg vil vise dere hva som kom i kass i den nye pakka som heter da Jungeleventyr. Så det jeg da vil vise først og fremst er da dameklærne som kom. Det kom ikke noe sånn veldig mye, men det kom i hvert fall litt i kass også. Så hvis vi da begynner da med den nye toppen her. Og det som veldig fint med de nye klærne her, er at de kommer i uendelig mange farger, og i mønstre, og ikke mønstre. Så det jeg egentlig veldig glad for at de da har lagt inn her. Og det som de også har gjort, er å legge inn mange forskjellige stiler, sånn at du da kan, ja, for hele familien egentlig, og for alle forskjellige personligheter, kan du da finne noe her. Det er jo da både litt sånn søte stil, og litt mer sånn rocka, hvis du skjønner, og litt mer sånn tradisjonell, hvis jeg kan si det. Så jeg synes virkelig at de her er søte, de nye toppene som kom. Jeg har jo mine favoritter, for eksempel la den her, og da spesielt da i den grønne, den likte jeg egentlig veldig godt. Og med den her så kommer det da også i to forskjellige farger, eller du kan da få i én farge hvis du vil det. Det kommer jo også litt, hvis du for eksempel skal ut til jungelen, så kommer du da for eksempel av den toppen her. Eller så kan du jo også bruke sånn som den her, eller den her ut til jungelen. Og den siste toppen som kom er da den her. Under kjoler så kom det da bare to nye ting. Det er da den her. Jeg synes den var utrolig søt med den detaljen her. Og igjen, veldig mange forskjellige farger og i mønstre. Altså, du kan få ensfarger, du kan få multifarger, du kan få mønstre. Altså, det er så fint at de har laget til et mangfold med klærne her. Og jeg likte utrolig godt den kjolen her. Og igjen, masse forskjellige farger og mønstre. Så det er veldig fint at de har laget, som sagt, et mangfold. Under tilbehør så kom det da et nytt armbånd, som vi da ser der, og en ny strømpebukse som vi da kan se der. Og som nå ser her nå, så passer da strømpebuksa med hårbåndet, og det synes jeg en litt sånn kul detalj som de da har lagt med. Om vi går under underdeler, så finner vi da et nytt kjørt og tre nye bukser. Så kjørtet er da slik her, og veldig mye forskjellige farger igjen, også da både i mønstre og i flere forskjellige farger og i ensfarger. Så det er veldig fint at de da igjen har laget et mangfold her. Så har vi da den shortsen her. Den buksa her, den er en av mine favoritter. Og den buksa der. Av nye sko så kommer det da bare et ny par på dame, og det er da de her. Og det er sånn som passer veldig godt til jungelvandring. Så hvis vi da går på hår og hatter til dame, så kommer det også noe nytt. Det er da fire nye forskjellige frisyrer til dame. Det er da to med sånn bandana-lignende oppå, og så to med sånn ombre og havfrue-effekt. Hvis vi da starter da med den her, så ser da den sånn ut. Ellers så har vi den også i ensfarga, som da er sånn. Det er da samme hår, men du kan da bestemme hvordan du vil ha den bandanaen. Ellers så har du da to forskjellige litt sånn kortere frisyrer, og de passer både til damer og menn. Og jeg synes den her var veldig kul, med litt sånn ombre-effekt. Ellers så har du da den her med sånn havfrue-effekt. Så hvis du da går da på forskjellige farger på håret her, så ser du at den endrer seg etter hvert som hva du velger. Til menn så kom det da seks nye topper. Det er da den vi har på oss her nå. Og så er det en som da passer til jungelvandring. En litt mer casual, og igjen masse forskjellige farger. En til som kan passe til jungelvandring. En som kan passe til litt mer byliv, hvis du skal ut på byen for eksempel. Og til slutt den her, som er da mest casual av dem. Det kom også fire nye bukser. Så det er da den vi ser her, pluss den her. Den her, og til slutt den her. Den kom jo også til dame. Men fikk også de samme skoene som dame for. Det er dessverre ikke noe tilbehør eller noe helantrekk til menn.
Går vi inn på hår, så det veldig mye likt av det som kom også til dame. Her den samme hårstilen som vi fikk dame, og da gjelder det samme da med den bananen. Eller så fikk vi jo da den her, som også dame fikk. Det som unikt på hår for menn, det jo da den frisyren her, den kom kun til menn. Eller så kom det også noen nye hatter, som også kom til dame, som jeg da dessverre glemte å vise i stad. Men det de samme hattene til både da menn og damer. Så da den her, pluss den her. Til barn så kom det til hodet kun en ny lue, så det var ikke så veldig mye som kom til de. Den kommer da i både mønstra og i ens farga. På klærne så kom det heller ikke så veldig mye. Barn dessverre ikke så veldig fokusert i den pakka her. Det mest kvinner og menn som prioritert. Men det da den toppen her. Ellers så kommer da den her. Den synes jeg var utrolig søt til barn. Det kom ingen nye helantrekk, det kom ingen nye bukser og heller ikke noen sko til barn. Så det dessverre bare det som kom. Eneste forskjellen da på gutter og jenter på barn at jenter fikk da den toppen her, mens gutter fikk den toppen her. Så det eneste forskjellen da på barn. Under ambisjoner så kom det da to nye ambisjoner som vi da kan velge. Det da arkeologkyndig. Denne Simen har lyst til å forstå arkeologi. Under natur så finner vi også jungelutforsker. Denne Simen har lyst til å utforske jungelen. Så jeg håper at dette ga deg litt mer svar på hva som kom i kas. Og jeg vil absolutt anbefale den pakka her. Den har utrolig morsom gameplay, den har mye fint i byggmodus, og den har mye fint i kas. Pluss at det da kommer to nye ambisjoner, som sagt. Men da vil jeg uansett få takke meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!